Vi skal starte nederst til høyre på Kill & Waste. Dette game 1 i denne showmatchen mellom Prebz og Aiki, best of 15. Så blir noen timer med gode matcher her, tror jeg. Han spanner som gul Zerg. Der har Posse sin Prebz. Og hvis dere vil vote på Prebz, hvis dere heier på Prebz, så skriver dere vote, eller utropstegn vote, mellom rom Prebz. Ok, så kan jeg ta oppe til venstre hjørne. Her har vi Gamers League sin Aiki. Og hvis dere vil vote på Aiki, så er det bare å skrive utropstegn vote Aiki i chat, hvis jeg ikke er helt feil. Yes, ja, du naila den. Ja. Så, ja. Ja, du er jo Zerg, så nå håper jeg at du kan hjelpe meg litt. I og med at jeg er Terran, så har jeg jo ikke 100% full insight over hva spilleren tenker og så videre. Så jeg er veldig takknemlig for at du kom og hjelper meg i dag, altså. Ja, altså den matchupen, altså for meg selv, det er vel den matchupen jeg vil si jeg har mest peiling på. Og det er den matchupen jeg gjør det best på i ladder. Jeg har vel rundt 60-65% winrate mot Protoss, og så er jeg sånn 40 mot Zerg, og sånn relativt greit mot Terran. Så, vi får se. Vi ser Prebz åpne 15 hertz, relativt standard, og Aiki åpner med Gateway Expand, som også er veldig standard nå til dags. Men jeg har jo sett litt på gameset til Aiki, og det virker som han er ikke den cheesy spilleren. Han er ikke det. Altså, han går aldri for veldig tidlig cheesy build, sånn som forskjellige DT Rush, Cannon Rush, Proxy 2 Gate. Proxy 2 Gate er aldri, han Cannon Rush er aldri. Det er på en måte en svakhet, for at jeg vet selv når jeg spiller mot han, så kan jeg ta 15 hertz, 16 gas, 16 spawning pull hvert eneste game, uten at han punisher det. Så det kan være at Prebz vet om det, og tar utnytt av det. Så vi får se. Det kan være at Prebz blir å gå for 3 hertz per pull, noen av gamesene. Ja, nå kom jeg også til å tenke på at overlayen jeg har er feil, så det må jeg fikse til neste game, så jeg beklager det. Ja, jeg vet ikke om det har så mye å si, dere ser jo omtrent alt. Men jeg skal få fikse det til neste game. Men ja, det blir spawning pool her, og kommer til å starte på et par queens. Prebz har jo sagt selv at han liker å gå for den åpningen hvor du har en 3 queen. For å være litt ekstra trygg mot moddership. Det er faktisk veldig viktig. Alle Zergs for så vidt, eller mesteparten av Zergs gjør det nå til dags, for du er nesten nok fra den tredje Queen på grunn av det tidlige sellout Mothership Core Harassmentet, og eventuelt noen ganger får du jobb med et par Stalkers, og hvis du ikke har 2-3 Queens, så får du problemer, for det er sykt lett å snipe Queens med Time Warp. Så det kan fort bli farlig. Vi ser Prebz har en relativt standard tredje base. Den er litt senere enn det mange velger å gjøre. Mange velger å ta den på 21 supply, men han tar den på 30. Men det er helt greit, ja. De første Zerglingsene til Prebz kommer seg opp inn i Natural Knife. Får faktisk en full run-by. Yeah. Nei, ikke hold position på den proben, så full scout her for Prebz. Det er utrolig stort. Det her er meget bra for Prebz. Vi får se hvor mye skade det faktisk blir å gjøre. Jeg tror ikke de blir drept så alt for mye, men de får en viktig scouting-informasjon. De ser Stargaten, de ser 3 gateway-er, de ser Nexus-er, og de ser Double Gas. Så Prebz burde vite nøyaktig hva han skal gjøre nå. Problemet er at med denne wall-in, det her er en relativt ny build Protosspiller har begynt å gjøre. Det er med Stargate, og så 3 gateway-er. Det er ganske lett å tro at det er en gateway, og hvis du tror det er en gateway, så lager du links, og så får du ikke spores i basen dine, og så blir du fort tatt off guard av 2-3 Phoenix, og det kan bli problematisk. Ja, for det er en build som Aiki har gjort veldig mye, hvor du går foregid bak Nexus-et. Ja. Og det er ganske tøft å holde, vi har sett det. Det virker som det er hans, hva skal jeg si, favorittbild. Ja. Det er veldig mange sin favorittbild akkurat nå, men det er en veldig bra bild. Det er en veldig solid bild. Du kan putte på pressure samtidig som du spiller økonomisk. Vi ser han vel å gå rett ut og snipe Overlord og vise Phoenix, men det her er bare for å forsikre seg om at Prebz ikke kan scout eventuelt pushen skal gå for litt senere. Så... Men jeg må jo si at Prebz er ganske satt opp til å deale med denne bilden her til Aiki. Han har fått den raske trebassen allerede opp. Så, og det er jo et kjent faktum at du har lyst til å expande mot Phoenix. Du kan ikke løfte opp et hatchy. Nei, det kan du ikke. Og her ser vi, her har han gjort mye hos meg. Han har fått opp en pylon akkurat på denne posisjonen.
Og det er veldig, veldig kjipt for Zerg å deal med, for det er veldig vanskelig å drepe en pylon. Og hvis du ikke får drept en pylon, så kan de fortsette å warp inn, warp inn, warp inn, selv på lav grunn, høy grunn. Og hvis du blir tatt off guard, for det er ikke alltid du husker å scoute der. Preb scoutet det nå, heldigvis, så han vet om det. Han blir mest snill like å dø til det her. Så det her ser veldig bra ut for Prebs. Han har Phoenix å deal med Mothership og Phoenix. Og Roadshot å deal med Zealots. Så det her ser veldig bra ut for Prebs. Og en forward spore crawler som jeg synes er veldig kult. Det er veldig smart. Får et litt sted du kan trekke bakover hvis det skulle bli for mye firepower fra skyene. Men vi ser vi noen Voidress? Vi ser fortsatt ikke noen Voidress, det er kun Phoenix som kommer ut fra Ike her. Ja, han spiller mer økonomisk. Altså han vet at Preb scoutet pylon, så han blir ikke å push deg. Han blir bare å spille økonomisk bak og gå for mest sannsynlig en Immortal Sentry timing. Den treffer ikke like raskt som de vanlige Immortal Sentry timingene, men det at han får snipe Overlords, og det at han forser ut Rocha og forser ut Lynx, extra Queens, Sporecrawlers, det gjør at timingen blir omtrent like kraftig som det ville vært uansett. Mm. Vi ser han putter ned Robotics Bane nå, så han velger å ta en tredje base i stedet og gå til Macro Game. Ja, så. Her kommer Phoenixene til Ike inn og får snipe ned to Hydras helt gratis, tar ned tre drones og miner Gas. Oi. Det er det som er så irriterende. Hvis du ikke har en Sporecrawler som connecter basen dine, så kan Phoenix bare fly inn og plukke av reinforcementsa dine. Ja, det her kan bli litt problematisk for Preb, så han har kun én spore of natural. Og hvis jeg ikke ser det, så er det veldig lett å snipe alle drones på gassen. Og noen av dronesene på minerals. Og det er veldig, veldig kjipt for Zerg det her. Jeg tror bare jeg har vært i denne situasjonen flere ganger. Ja. Hvis du tar for mye skade etter Phoenixene, så blir follow-upen til Protossen så mye kraftigere. Ja, jeg ville likt å se at det er i hvert fall to spores på hver base her for Prebs. Fordi, ja. Og det er jo den normale responsen, men jeg tror ikke helt han forventer så stor commitment til Phoenixer da. Det tror ikke jeg heller. Vi ser han har to på tredje basen, men det er ganske vanlig, for det er vanligvis tredje basen som er mest utsatt. Så det er veldig vanlig at han får to der uansett. Her var det push fra Prebs på tredje basen til Eiker, men det ser ut at det blir clean up uten så store problemer her. Ja, vi ser det her er en veldig bra fight for Eiker. Han mistet et par sentrya som han helst ikke skulle miste, men det var en god trade i forhold til gas, mineral, i forhold til det Prebs trade da. Så det ser veldig bra ut for Eiker så langt. Ressurset tatt på Prebs, 2450, kun 600 har blitt tatt på Eiker, så han har vært veldig kosteffisient opp til nå. Ja. Men det er jo en ganske så sen trebass på Eiker da, han starter nå Colossus produksjon, så... Det er en sin trebase, den skulle helst vært oppe, eller den skulle begynt å bygges på et minutt siden i stedet, et minutt tidligere, men den ble selvfølgelig delayet litt på grunn av det early pressure og robotics techet. Så det blir interessant å se hva de bør gjøre videre. Jeg har ikke sett så mye på Prebs tidligere, så det er vanskelig å si hva han kommer til transition til nå. Vi ser han har fått opp hive allerede, infestation pit, og han droner opp som bare det. Ja, vi ser Ultralisk Cavern går ned på tredje basen nå, så... Det er et valg jeg liker veldig godt med takk på at han ikke har sett noen Phoenix... Han har ikke sett noen Voidress enda. Han skjønner at Colossus er på vei. Og nå er det faktisk to Colossus ute, og Colossus Stalker, det er ikke bra mot Ultralisk som vi har sett før. Ja, jeg liker det her veldig godt av Prebs. Ultralisk er definitivt et bra valg akkurat nå. Spesielt når han ser Stalkers og Colossus på tredje basen. Men faren til Prebs er at hvis det her blir scoutet tidsnok, så kan Eiker bare starte Immortal-produksjonen, slenge ned Twilight Council, få opp noen Archons, og det er en ganske bra army-komposisjon mot Ultralisk, så... Ja. Det er litt sånn surprise-faktor her som må inn i bildet. Ja. Og med de Phoenixene her, så er det fullt mulig at det kan bli scoutet. Hvor er det egentlig ble plassert? Ultralisk er allerede på vei, faktisk. Ja, den er de upgraden til... Kitenus-plating er på vei nå, så... Jeg tror enda jeg ikke har scoutet det. Han har heldigvis Twilight Cancer på vei, så han kommer til å ha muligheten til å få Archons ut på banen relativt fort. Men han ville helst ha laget Immortals nå i stedet for Colossus. For Colossus gjør det ikke veldig bra mot Ultralisk. Hvis du får en god comp cave, så kan Colossus gjøre en relativt god jobb, men du vil heller ha Immortals i mye mer beef mot Ultralisk. Mm.
Og vi ser også han får blink og mye stalker som ikke er ideelt. Spesielt hvis Krebs velger på Infestors og Fungal ut, som vi ser han gjør. Det imponerende spillet er ikke at han har brukt disse Phoenixene gjennom hele gamet, verdt å plukke av drones. Jeg vet ikke hvor mange drones, den er et klikk bare på en Phoenix, så det er fem drone kills på den ene, så da ja, fem, sånn, seks på alle. Han har sånn 30 kills på de Phoenixene, og han har mistet noen allerede, så det er veldig, veldig bra spillet ikke. Men hva er ting som du må tenke på i Zerg-situasjonen nå? Hva ville du gjort hvis du var Prebs akkurat nå? Du vet, prøv på seg på Krebaser og... Ok, for første, hold creeps rundt gående, sånn som han gjør, det er veldig bra. Og det du vil gjøre er, nå som Eike scouter ultralisken, er å gå for i timing når Eike prøver å ta fjerdebasen, sånn som nå. For du kan ikke la Protoss få opp en fjerdebase. Hvis Protoss får opp en fjerdebase, så er det nesten umulig å drepe dem. Da er du nødt til å prøve å vinne med tech-switch senere i gamet. Ja, som for eksempel Mytalisk, som jeg har sett veldig ofte. Ja, det skal du ikke se bort fra Krebs har i tankene. Men vi ser det ikke spiller veldig smart. Han får opp pylons og gjør det vanskelig for ultraliskene å få en bra engagement. Så det er veldig smart. Men vi får se. Army composition til Krebs er meget bra akkurat nå. Ja, her kommer det en større engagement, og jeg tror mye kommer til å falle på det. Hvis Prebs tar den engagementen her, så kan den fjerdebassen være utsatt for Eike. Her kommer ultralisken inn i fronten. Åh, den er veldig bra engagement for Eike. Ja, nylig. Hallucination står og blokkerer av ultralisken her. Queen står bak og prøver å få tatt ned Phoenixene. Prøver å få transfuses ned, men det er litt for mye for Eike, altså. Ja, det vi ser nå er også et problem med å gå Queen ultra. Du kan ikke retreat, du må bare fortsette å fight, for Queensen kommer seg aldri vekk. Ultralisken er ikke veldig raskt, så når du først tar på en engagement med Ultra Queen, så er det problematisk. Vi ser det ikke har tre robo å kjøre ut Immortals konstant, så det her blir vanskelig for Prebs fra nå. Vi ser bare rett og slett at composition til ikke er bedre. Ja. Og det som skal også være sies, eller sagt da, er Prebs hadde ikke så veldig bra økonomi tidlig i spillet. Han gikk ikke for den raske fjerdebassen. Nei. Og han mistet veldig mange drones til de Phoenixene, så en spore her og der liksom hadde han mistet så mye mindre. Og vi så at den engagementen der var utrolig favorite take. Jeg er nesten redd for å ta opp Unus Lost. 10,500 tapt for Prebs, 4,000 tapt for Eike. Det er over dobbelt så mye tapt for Prebs her. Ja, det er meget bra spill Eike. Nå, det blir meget vanskelig for Krebs akkurat nå, for komposisjonen er rett og slett ikke bra nok. Den eneste muligheten han kan vinne nå er å rett og slett få en ekstremt god engagement. Ja, han prøver å få en god engagement, men jeg føler at dette er en god engagement for Krebs, altså. Nydelig! Vi fikk faktisk se den beste engagement Krebs kunne håpe på. Og hvis Krebs hadde litt bedre økonomi og tatt mindre skade til Phoenix Harassment, så kunne han godt ha tatt engagement. Det blir en snowball-effekt som jeg er så veldig kjent med, for Protossen har hele tiden litt units over, så det er mye lettere å få den, reprodusere den deathball. Ja. Og så lenge tech-unitene, sånn som Immortalene og Colossusene overlever, så vinner alltid Protoss-engagementen, selv om de mister gateway-unitene. Det er tech-unitene som er viktig å ta ut. Jeg tror nok Prebs skjønner det nå, han har bare en håndfull links her ute, og gasen hans, det er 200 gas, 800 mineraler, men altså links gjør nesten ingenting. Ja, akkurat nå, altså vi ser han har Greater Spire, og han hadde planlagt et tech switch til Broodlords, men problemet er at siden han tradet så dårlig i de siste engagementene, og økonomien hans er rett og slett ikke eksisterende nå, så er ikke det et option. Masse drone går til å falle her for Prebs. Ja. Og ja, det er, altså game er over. Det er ikke veldig mye Prebs kan gjøre akkurat nå. Og det er et veldig vanskelig map å kjøre Lingren på vei på. Føler jeg da. Det er det. Det er en av grunnene til at dette er så ekstremt vanskelig med Protoss. Lingren på vei, det kan du ikke egentlig gjøre på dette mappet. Nei. Men, altså du kan få det til å funke, men da må Protossen gjøre en stor feil. Hvis jeg bare ikke spiller safe og bare venter at han er max, og så blir han å gå. For at det er vanskelig, selv som Protoss, det er vanskelig å si hvor stor bank Prebs hadde. Og hvis han engager på creep og får en dårlig engagement, så kan han fremdeles tape gamet. Altså, alt er mulig. Vi ser Prebs få et par Broodlords, men det spørs om det er nok.
DTs kommer ut på kartet for Eiki, og det liker jeg veldig godt. Gjør det bare enda mer vanskelig på plebs her. Og du kan også bruke de til å skate hva er army-komposisjonen til Zerg akkurat nå. Du ser at det ikke er Nordons på fjerdebassen her nede, og han skjønner at, ok, plebs er på en måte all in her. Han er nødt til å gjøre noe mot meg akkurat nå, det er ikke noe vits i for meg å angripe. Ja. Og vi ser upgrade sånn til Eiki. Det er relativt bra, de kunne vært bedre, men vi ser han har kun hatt ett forge gående hele gamet. Men han har vært flink til å konstant få upgrades fra det ene forget, så de er ganske bra fremdeles. Vi ser Prebs prøve å få til noe magi med to Broodlords. Får se hvordan det går. Ja, dette var ikke Wings of Liberty da. Men da hadde du ikke bare to. Ja, da hadde du kanskje holdt med to, kanskje. Da hadde du fått festival om Broodlords, så hadde det vært good to go. Åh, jeg får se den siste jeg er helt spennende gamet. Kan Prebs klare å knekke Eikis army? Det ser veldig lovende ut for Eiki her. Masse Immortals, focus fire ned. Ultraen er med en gang. Colossus som står bak en massevis av skade. Der faller armen til Prebs. Det betyr at Jäger, well played, blir kallet ut. Det er Eiki som tar det første gamet der, altså. Ja,